Takk, president. På oppdrag fra Helse- og omsorgsdepartementet har de regionale helseforetakene vurdert hvilke nasjonale tjenester i form av landsfunksjoner, flerregionale funksjoner og nasjonale kompetansesentre det er behov for i et 5-årsperspektiv. Det foreslås å avvikle kompetansesenter for kvinnehelse, kompetansesenter for amming og kompetansesenter for gynekologisk onkologi. Det vil være i strid med Stortingets mål om å styrke tilbudet innen kvinnehelse. Hva er statsrådens vurdering av forslaget? Helse- og omsorgsminister Strøm-Erichsen. President, regjeringen ønsker en mer dynamisk og sterkere styring av nasjonale kompetansesentre. Derfor foreslår vi å etablere et nytt styringssystem for nasjonale tjenester i spesialisthelsetjenesten fra 2011. Det er nødvendig å endre dagens regulering for å iverksette nytt styringssystem. Vi har derfor laget en ny forskrift som har vært på høring i høst. Departementet vil godkjenne nasjonale kompetansetjenester med hjemmel i denne forskriften i 2011. Tjenestene skal forankres i de regionale helseforetakene ut fra nye kriterier og krav til nasjonale kompetansesenter. Departementets vurderinger er basert på et helhetlig forslag til hvilke nasjonale kompetansesentre det er behov for i et 5-årsperspektiv, og hvor disse bør lokaliseres. Forslaget er utarbeidet av de regionale helseforetakene i samarbeid med fagmiljø, universiteter, regionale brukerutvalg og kunnskapssentre. Dagens nasjonale kompetansesentre er gjennomgått, og behovet for nye sentre er vurdert. Forslaget har vært forelagt Nasjonalt råd for kvalitet og prioritering og Helsedirektoratet. All dokumentasjon fra dette arbeidet er tilgjengelig på departementets nettsider. Departementet har ennå ikke konkludert når det gjelder videreføring av dagens nasjonale kompetansesentre. Det samme gjelder for de 3 nasjonale kompetansesentrene som representanten Sjøli etterspør. Konklusjonen er klar når vi har gjennomgått alle forslag og faglige vurderinger, og etter at ny forskrift trer i kraft i 2011. De regionale helseforetakene og Helsedirektoratet har spesielt pekt på at det er viktig å videreføre forskningsaktivitet som er bygd opp ved de nasjonale kompetansesentrene, dersom det foreslås endringer i nasjonale funksjoner. Jeg mener i likhet med representanten Sjøli at det er viktig å ivareta og styrke kompetanse- og kunnskapsutvikling innenfor kvinnehelse. Å sikre gode rammevilkår for forskning på kvinners helse er et naturlig ledd i dette, og i tråd med Stortingets føringer. Jeg mener også at det er viktig å sikre at nasjonal kompetanse på kvinnehelse som er bygd opp over mange år, og som er anerkjent internasjonalt, ikke bygges ned. Dette arbeidet har vært en omfattende prosess, der samtlige kompetansesentre har vært nøye vurdert. De 3 aktuelle sentrene har viktige funksjoner for kvinners helse, og jeg lover at dette vil tillegge stor vekt når endelig konklusjon skal tas i løpet av kort tid. Representanten Sjøli til oppfølging. Ja, takk, president. Det positive her er jo at regjeringen ikke har konkludert, og at, hvis jeg forstår det rett, at de da helst ikke skal bygge ned disse kompetansesentrene. Samarbeidsregjeringen Bondevik II fremla jo historiens første kvinnehelsestrategi i 2003, og Stortinget sluttet seg til dette, slik statsråden påpekte. Og Stortinget var også opptatt av å inkludere kvinneperspektivet mer i forskning og behandling. Og det var jo faktisk helseminister Sylvia Brustad som åpnet kompetansesenter for kvinner i kvinnehelse i 2006, og uttalte at dette var viktig ledd i regjeringens kvinnehelsesatsing. Men nå står faktisk det samme kompetansesenteret i fare for å bli lagt ned. Når det gjelder kompetansesenter for amming, så har Gro Nylander i spissen gjort en formidabel innsats for å fremme amming i Norge. Og dette er et godt folkehelsetiltak som gir barn en god start på livet. Jeg regner med at statsråden ikke kan være kjent med å være den helseministeren som setter arbeidet med kvinnehelse og amming mange år tilbake i tid. Statsråd Strøm-Erichsen. Jeg kan love representanten Sjøli at jeg ønsker ikke å sette hverken kvinnehelse eller amming på spill. Jeg synes begge deler er like viktig, og jeg synes også det er viktig at man har hatt fokus nettopp på forskning på kvinnehelse og på kompetanse. Likevel er det jo sånn at det er jo ikke alltid at fordi man har startet opp innenfor visse rammer, at man så skal fortsette innenfor de samme rammene. Det betyr jo ikke at man ikke synes at temaet
er like viktig. Og jeg synes det er viktig at vi ivaretar den kompetansen som at vi kan bygge videre på den kompetansen. Og så har vi sagt at vi kommer tilbake til hvordan i løpet av 2011. Representanten Sjøli. Det er jo minst viktig nå, særlig i lys av reduserte liggetider på sykehusene og økt press på kommunehelsetjenesten, at dette kompetansesenteret og kompetansen opprettholdes. Men når det gjelder gynekologisk kreft og gynekologisk kompetansesenter for gynekologisk onkologi, så er jo også det et senter som er foreslått nedlagt. Kompetansesenteret har jo bidratt til betydelig fagutvikling på området, og som har reddet kvinners liv og gitt dem en bedre helse. Og det er jo tvilsomt, det gjelder for så vidt de andre områdene også, om fagfora kan ivareta den faglige utviklingen av tilbud like godt som et kompetansesenter som jobber kontinuerlig med disse spørsmålene. Og regjeringen arbeider nå med en oppfølging av kreftstrategien, og en avvikling av kompetansesenteret for gynekologisk kreft vil svekke arbeidet med kvinnehelse og innsatsen mot kreft, menn og jeg. Og hvordan ser statsråden på dette? Statsråd Strøm-Erichsen. Som jeg sa i mitt første svar, så er jeg veldig opptatt av kvinnehelse, forskning på kvinnehelse, kompetanse når det gjelder sykdommer som rammer kvinner. Og jeg opplever også at det ikke er snakk om at det er foreslått å bygge dette ned. Tvert imot så skal vi ivareta den kompetansen, men så kommer vi tilbake til hvordan vi innretter oss på det i 2011.